Hvor gammelt er dette voldet, da? Ja. Nå kommer snart. Nå kommer snart. Nei, det er fiskeren som gryer. Han må gå til alt mot. Ja. Det henger litt da. Se om det blir dumt. Ferdig. Ferdig. Nei, det var godt. Det var noe med nedtall her, så. Jeg har ikke sett, men nå får man den der på landet. Kjem hele stålsnorregelen nå. Neida, bare stopp med det da. Vi får den på dette. Ja. Går det bra med deg? Med? Ja. Går det bra med deg? Nå må du gå og filme. Ja. Ser du deg nå? Nå ser du deg så godt. Ja, det er det nok, ja. En klipp, det er noe. Det er flere. To. Ja, det var det to. Nå så, ja, så du fikk... Du sover da, du? Jo, det er jo heldig. Jo, det er heldig. Ja, midt i pølsekok. I tida. Nei! Kjøpe satt og tøssalad! En for det. Ta for han ut helt. Ta for han ut helt. Ta for han ut helt. Ja. Ja, det er godt. Om du ikke hadde en mann, han kunne ikke si noe slemt. Så da nå prøver de seg, ikke? Roter de seg fast, tullingene. Men borte tennene på noen tennene. Ja, ser du da. Samme hål er borte. Da er det en som tuller seg fast. Nei. Det er bare en som tuller seg fast. Nei, så du... Om de vil, eller? Ja. Ser du på kjellet også? Ja, det er naturlig at du er større, da, så de vokser fort.